veteran fra Buneskup og fjellet. Vi skulle opp og skyte oss en elg. Og da vi kom til teltet fra Peru, du vet du kan, nu er det faktisk helg. I sekken hadde vi en masse vara, som hver en jeger må ha med på jakt. Med fire stjerners tapiol i kroppen, gikk praten høyt om ku og kalv og slakt. Du vet at vi syns elg er artig, vi har kulene fart i, men vi er dårlig til å skyte. For vi har strid og konjakk i sekken, pisser gjerne i bekken, men vi er gode til å skryte. Så vi så bort den første uka, vi var ikke helt i form til hang og smell. Men elgjaktsaken er jo ikke elgen, det er jo også viktig med litt sang og smell. For ut av vi syns elgjakt er artig, vi har kulere parti, men vi er dårlig til å skyte. For vi har sprit og konjakk i sekken, disse gjør vi bekken, men vi er god til å skryte.